Lørdag 24. juni 2023 startet jeg på sommerens første fisketur. Det er et kaldt vinddrag fra nord, men det er tørt vær, og det melder ikke regn på hele uka jeg skal være her. Kaldvær kan jeg godt tåle, det er bare å kle seg godt. Regn synes jeg er mer ubehagelig. Jeg har med strihårene Mattis og Mack. Ronja har løpetid og er hos Rigmor på Mårnes. Maja er for ung til å bære kløv, så hun holder Ronja med selskap. Jeg går i et karrig landskap med mye stein og berg, men innimellom skretser fjellstøvlene i dvergbjørk, kvitling og blåling. I myrsøk myldrer det med multebærblomst. Innimellom passerer jeg lyse striper av dolomittberg, hvor det lyser kvitt av reinrose. Det som bekymrer meg mest er den nordlige vinden. Jeg vet at vannene jeg skal besøke er lite oppvarmet. Mai var en svinkald måned i Nord-Norge. 31. mai fotograferte jeg det her været utenfor stuevinduet i Harstad. Nordlig vind og kald vanntemperatur er dårlig for fiskebittet. Jeg vet enda ikke at sommeren 2023 skal bli en av de mest fantastiske somrene noensinne i Nord-Norge. Jeg ankommer leirplassen ut på kvelden. Alt før jeg tar av meg sekken, begynner tåka å velte frem. Det er ikke første gangen jeg når en leirplass ut på kvelden at tåka kommer. Det er fuktig luft som kondenserer når dagen og solenergien ebber ut. Tåka kan bli tjukk mot natta og ligge helt til sola står i sør neste dag. Må prøve 2-12 gram stanger under. Det er et par kaster man legger seg. Sånn tåka etter nesten fisken, det er det vel ikke. Må prøve. Faktisk lov å prøve. Hører dere fjellrype under? Det er jo rappe. Ja, det blir første måltid på nye leirplass. Ja, tåka kom opp den samtidig som jeg kom til leiren. Og det tok ikke lang tid for at det ble helt innhyllet i tåke. Jeg har prøvd noen kast med slukstang, men har ikke kjent noe. Tåka gjorde at det ble kaldt også. Han er 7,9 grader nå, så det er ikke mye temperatur. Alle insekter er forduftet. Jeg tror ikke det er så gode forhold for å fiske nå. Så når jeg spiser, så skal jeg bare gå i belen. Satse på en ny dag i morgen med bedre forhold.
Jeg vandrer med haspelstanger og fluestanger rundt hele vannet. Fisker med alt mulig av sluker og fluer. Vannet er fullstendig livløst, enda jeg vet at det er mye fisk i vannet. Men sånn kan Finnmark også være. Kan hende vi bør være glad for at det er en utfordring å få fisk på kroken. I tenårene var jeg på fisketur helt inn mot finskegrensa innenfor Gallok med min venn Leiv. Vi opplevde et vanvittig fiske. Leiv fikk røye og ørret på hvert eneste kast. Han slutta å fiske på turen. Det er ikke noe artig lenger, Torgeir. Drømmen og spenningen er borte. Det er mer kjedelig enn å fiske sei. Ja, nå blir det bacon til middag. Det blir bra. Jeg har gått en vandring rundt hele vannet i dag. Ikke hadde et napp. Jeg tror problemet er at det er rein nordavind. Og når det er nordavind og får sånne skumdotter på Sørbredden, da har jeg dårlig erfaring. Det finnes ikke noe insekter. Skal vi spise orkos her, unna når vi får mat. Skal vi forflytte oss til noen andre vei? Som jeg faktisk ikke har vært i. Her er artig. Det kan bli spennende. Du vil se på Gjerjos. Det kan bli spennende, Matti. Det er ikke å prøve nye vei. Matti liker å prøve nye vei. Ja, så må vi jo ha kaffe til begge. Det må vi ha. Godt. Det blir heilo rundt hele plassen på vannet. Heilo overalt. Når vi gikk rundt vannet, så gikk vi på en and som fløy ut av et reir. Og det 7 vekkonger. Da kan det bli 7 unger. Ja, da har vi akkurat pakket leiren og forlatt. Nå er vi på vandring til Nittvann. Og nå så er det ganske stille. Og litt sol, så det godværet kom nå når vi begynte å gå. Men jeg har ikke sett noe vaking. Virker er ganske livløst. Planen min nå det er å faktisk gå til et vann hvor jeg kommer ned i bjørkeskogen. Et ganske stort vann. Jeg har aldri vært med det vannet før. Så det blir jo spennende. Det kan jo bli trivelig å lage seg et bål. Det gleder jeg meg til. Det er veldig koselig. Ja, der borte er det pinadø et og annet bjørketre. De har begynt å komme her allerede. Men det er jo høyt til fjells. Det er ikke noe ekte bjørkeskog det der. Det er jo et godt tegn.
Etter å ha vandret nordover noen timer, begynner terrenget sakte å bære nedover. Jeg kommer inn i et område med fjellgrunn av lys dolomitt. Den kalkrike bergarten er et paradis for reinrose og andre planter som ikke trives i sur jord. De hvite blomstrene skjelver i nordavind, hele leia der jeg vandrer. Jeg har mange ganger vært forundret over de utrolige kontrastene i Finnmark. Særlig i Øst-Finnmark kan 50 høydemeter være forskjell mellom karrig fjellgrunn og storvokst bjørkeskog. Jeg stopper og ser andektig utover riket hvor jeg skal oppholde meg noen dager. Jeg hører småfugler som kvitrer i skogen, og ender som snatrer ute på vannet. Jeg etablerer leir på en fantastisk leirplass. Føler at lykken smiler, selv om jeg ikke har fått en eneste fisk på turen. Knitringa fra bålet er balsam for sjela. Fuglene synger, og insektene surrer omkring. Det er høysommer i Finnmark. Og nå, Torgeir, nå må det bli fisk på kroken. Endelig blir det liv i stanga. Ørreten gjør et hopp og slår seg av kroken. Helsike også. Men når en beit på, så har jeg trua på flere hogg.
Ørreten sprelles av kroken, og sluken dingler fiskeløs. Jeg tenkte i dag jeg skulle vise hvordan man lager bål av frisk bjørk. Det er veldig effektivt. Først må man sage seg en buske, et lite tre. Og dra den bort til bålplassen. Det er selvfølgelig forutsetning at man har skog nok, men det har jeg her. Så er det å hogge av de her greinene, dem som er selve bensin. Bensin i bålet. De her bjørkestammer som er like de samles. Jeg har en god del der nå. Jeg har bare ikke meningen at det stemmer. Så er selve bålgruva litt viktig. De vanlige bålgruven de er jo steinene i en sirkel, men det kan man ikke med sånn her bål. Det er viktig at bålet er åpent i begge endene. Og det er for å kunne legge ned langstokker som skal brennes over på tvers. Når de har brent over på tvers, da har du 2 stokker som kan brenne, som er begynt å bli relativt tørr. Så bålgruva blir ganske lang. Og med at den er åpen, så blir det gjennomtrekk i begge ender. Det er også en stor fordel. I starten så må man tenne opp på vanlig måte med finne litt never og tørrkvister. Man må ha en god start før man begynner med å brenne frisk bjørk. Det er viktig. Så har man klart å begynne å bruke de her bladene, selve kruttet. Det er bare å rense av noen kvister og slenge på her. Og så tar man noen av de her friske. Det må man legge oppå og presse ned løvet. Så har den sånn cirka midt over bålet, så den brenner av. Denne typen bål er også fantastisk for å holde mygger unna. Mygger og trives ikke rundt sånne her bål, det er helt sikkert. Det hvert som de bjørkekvistene brenner av, så blir de tørr i det ene. Da flytter de som ikke er brent av, over i bålet. Så flammer det opp igjen. Her ser jeg, det er noen kubber som er brent av, det må vi bare flytte inn på bålet. Der har vi en som kan døttes lenger inn. Der hvor selve arnestedet for flammene er. Det er vel det samme noen på andre siden her. Den kan flyttes inn. Og den der kan også flyttes inn. The show must go on. Det er viktig. Ja, vi har gitt oss på vandring. Nye fiskeeventyr. Forlatt leirplassen. Skal vandre litt på andre siden av teltvannet. Og får vi se hva vi finner på senere. Oppsøke andre vann. Man er jo fri som fugl. Kan gjøre hva man vil. Det er
veldig spennende å utforske nye områder. Det er fint vær, men det er en nordlig vind og relativt kald i skyggen. Det er vel en sånn 12-13 grader. Men det er en helt grei temperatur. Jeg liker ikke når han begynner å bekke opp i 20 over det. Da blir det for varmt. Ja, vi må i vasset, og i vasset. Nå klart det vassing. Klegg og faenskap. Ja, bare gå ham her unna. Ja, kom her! Nå, kom her! Anja. Ja, nå har vi forlatt teltvannet. Vi går på en vandrerute i flere vann og vassdrag. Jeg mistet en ganske flott ørret på mellom 1,5 og 1 kilo. Jeg så han bare glimta i vannet, hele sølvsida på han, men så slo han seg av. Ja, noe rausvind, det er ikke god fiskesort, altså. Jeg håper han stilner litt på kvelden. Kan det jo hende at det blir mer fart på fisken. Jeg får håpe det. Det er meldt litt. Han skal stilne litt. En mann som bor i Brenna fortalte meg om et vann hvor han fikk største røya i sitt liv. Det vannet ligger langt inne i Viddeheimen, nordvest for teltvannet mitt. Tenkte ikke jeg ville komme meg så langt av gårde, men det er født en drøm i hodet mitt om det røyevannet. Drømmen ligger som deilig dop i kroppen. Hjertet banker, blodet strømmer og musklene jobber. Snart begynner skogen rundt meg å bli mer glissen. Jeg stiger opp mot snøvidda. Jeg skjønner at det vil bli sen natt for meg, men sterke makk har mat, kaffekjel og primus i kløven. Ikke noe skal stoppe oss nå. Landskapet mot røyevannet er bestrødd med små og større vann. Noen av dem vil jeg prøve med fluestanger og haspelstanger.
Ja, fin. Ja, fin, Mattis. Gamle Mack er nesten døv, så jeg må rope høyt for at han skal høre. Mack! Ja, vi vandrer videre. Jeg har ikke kommet. Helvete. Sola har passert nord, da jeg ser Røyevannet blinke i et slakt dalføre foran meg. Før jeg når vannet stilner vin fullstendig. Jeg kommer frem til bredden og ser at vannet er veldig langgrunt. Jeg dekker hundene på plass og går langs vannet i håp om å finne djupere vann, men det er ikke mange centimeter mer dybde jeg finner. Jeg står alene med fluestanga i den arktiske sommernatta. Insekter summer rundt meg. Heil og pip overalt. Nå noen få dager etter sankthans makter nattsola bare så vidt å farge landskapet gyldent. Plutselig ser jeg vak mot utløpsosen i sørenden av vannet. Tar med meg fluestanga og vandrer sørover mot hundene som er lagt i dekk. Det blir mer og mer vak. Har nesten ikke sett vak på denne fisketuren. Insektlekkinga er på gang.
Til min skuffelse vannet enda grunnere på denne siden. Angrer på at jeg ikke tok med meg badebuksa. Ved utløpsosen det bare småfisk som vaker, men langt ute på vannet ser jeg vak som kan være typisk for stor røye. Røyevakene langt der ute helt utilgjengelig for meg. Vemodig at drømmen om den store røya skal briste i natt. Men det ikke den første drømmen min som forsvinner i møte med virkeligheten. Så mange blå streker og blå vann på kart har jeg studert i mørke vinterkvelder og skapt meg drømmer for neste sommer, som har gitt energi til å vandre mot de fjerne horisontene i Finnmark og oppleve en eventyrlig virkelighet, kanskje noe annerledes enn den drømmen du en gang hadde.